Olav Bø, du arbeider med folketradisjon. Er det mulig å si hva folkemusikk er? Innenfor visse grenser kanskje, ellers er det vanskelig å gi en nøyaktig definisjon. Men vi kunne vel komme litt nærmere ved å si at det er musikk som ikke er laget av navnkjente personer som har vokst fram i et miljø, og som har fått feste i dette miljøet og blitt dyrket der og gått gjennom en viss utvikling fra generasjon til generasjon, men likevel ikke mist sitt særmerke. Og den kan spreie seg ifra dette miljøet også. Folkemusikk har en veldig vid ramme fra det mest høytidelige religiøse til det mest skjemtsomme. Men alt er da mer eller mindre deler av en utvikling fra tidligere tider som har vært uten brudd frem til i dag. Men kommer all folkemusikken fra gamle tider? Nei, det blir alltid skapt noe nytt, men det nye har ofte feste i gammel tradisjon. Slik at når vi taler om folkemusikk, så mener vi vel egentlig en musikk som har lange linjer tilbake, men som kan få nye uttrykk i andre tider og nyere situasjoner. Vet vi noe om hva slags bakgrunn folkemusikken vår har? Hva slags samfunnslag som har dyrket den fram, så videre? Vi skal vel ikke så veldig langt tilbake i historien vår, for vi finner at vi alle var bønder eller bygdefolk. Og det er vel denne samfunnsklassen som står sterkest i billetten når det gjelder folkemusikken. Det er som vi tenker på balladene eller folkevisene, som vi sier. Så vet vi at de kom til oss utenfra i Europa. Kanskje delvis på andre samfunnslag, men her i vårt land må vi tro det var vanlige mennesker som tok opp dette nye i dikting, i tekst og i de tonene som var skapt til det.